Vi skal ha øvelse mandag nå, så blir det å øve på realistiske scenario. Nå blir det røykdykking, søk etter savnede personer i forbindelse med bygningsbrann og den type. Da. Så vi skal trene så realistisk som mulig. Båsepunktet ble satt tidlig. Det var høyt og klart og tydelig. Veldig bra. Vi måtte slanger underveis, veldig bra. Og vi har funnet rimelig kjapt. Hva slags aldersgruppe er i brann- og redningskorps i dag? Vi har alt fra 20 år og oppover med forskjellig kompetanse innenfor alt fra elektriker til rørleggere og mekanikere, men vi har god kompetanse på alle felt, og vi har god kompetanse for det branntekniske, der alle da er utdannet innenfor brannfaget. Jamt over så synes vi øvelsen har gått bra. Vi har fått kjørt gjennom scenario et par ganger. Gutter har fått trent seg, både utrykningsledere og røykdykkerledere. Og ikke minst å overbefale for trent seg. Vi har hentet ut alle som var savnet i bygget. Og jamt over så har det gått veldig bra. Det har det.